Hallo, da er det tid for sentralmål i regneark. Og vi har tre sorter sentralmål som skal regne med. Gjennomsnitt, median og typetall. Jeg skal zoome litt ut der. Jeg har brukt en oppgave fra oppgaveboka til maksimum. Det handler om en Øyvind som har klippt plenen til naboene og tjent litt penger for det. Her i tabellen så er det lønn per måned. I mai tjente han 430 kroner, i juni 820 kroner, og så videre. Og skal finne gjennomsnittslønna per måned, altså gjennomsnitt av disse tallene her, så skal vi finne median og typetall for de samme tallene. Du er sikkert klar over, når du skal finne gjennomsnitt av noe, så er det å legge sammen alle de tallene og dele på hvor mange tall det er. Her for eksempel kunne vi summert opp alle disse seks tallene, og så delt på seks for å finne gjennomsnittet. Og median stiller deg opp i stigende rekkefølge og se hva som står i midten. Typetall, det er det det er flest av. Det vil du gjort med blyant. Men hvis du skal gjøre dette her i regneark, så skal du bruke formler. Det er enklere når du først lærer formlene, og de er ikke spesielt kompliserte deg. Formelen for gjennomsnitt, den heter gjennomsnitt. Det er ikke verre enn det. Start med er lik, sånn som med alt annet. Og så skriver du gjennomsnitt, og når du begynner å skrive, så ser du det spredt opp alternativet her. Og da bare trykker du enter, så får du, da slipper du å skrive ferdig, så får du den ferdig. Gjennomsnitt, og inni disse to parentesene der, så er det cellene du skal ha med, altså disse her. Da bare bruker du musepekeren, merker alle seks cellene der, da blir det stående sånn G5 kolon, det betyr G5 til G10, det er navnet på disse der. Når du har fått det på plass, enter, og der er gjennomsnittet. Enkelt og greit. Median. Du har kanskje skjønt allerede, er lik først. Median, der var han, enter, merke alle taler, og enter. Sånn, median er 500. Og så typetall til slutt, den er litt mer vrien enn de to andre, fordi han heter ikke typetall. Av en eller annen grunn så heter han modus i stedet for. Så det er rett og slett nok som du egentlig må huske. Når du skal finne typetall, formel for det, så er det modus. Er lik først, og så ellers på samme måte som de andre. Merke cellene du skal ha, sånn. Denne har du kanskje sett før. Det er firkant symbol. Det er ikke en hashtag, selv om det ligner. Og så står det sånn verdi utropstegn. Det betyr at der er noe gale. Altså det er regnearket som forteller deg at du får ikke til å rekne ut dette der. Det kan bety at du har trykt det noe gale, men i dette tilfellet, typetall, så betyr det at her finnes ikke noe typetall. Her er ingen tal av disse seks talene her som er like. Her er ikke to like. Så da er ikke det noe typetall. Så det er derfor det står. Jeg kan teste her hvis jeg bare endrer denne siste til 310. Oi. Da det er to av deg, og da kom typetall 310 her. Med den formen. Bare for å teste da. Så, det var det. Gjennomsnitt, median og typetall i regneark. Det er helt likt i Excel. Eneste lille detaljen er at når du holder på å skrive her sånn, i Excel så må du ikke trykke enter, du må dobbeltklikke på denne. Det eneste forskjell, ellers er det helt likt. Så lykke til med dette.